matematikklærere, pedagoger, vi forstår utfordringene dere står overfor i dagens klasserom. Dere streber etter fremragende resultater, men støter på hindringer. Det kan være vanskelig å holde elevene engasjerte og motiverte. Å sikre at elevene virkelig forstår matematiske begreper er en daglig kamp. Å integrere datalogisk tenkning og koding i undervisningen kan virke skremmende. Det er en konstant utfordring å få inn kreativitet i matematikkundervisningen. Å knytte matematikken til elevenes hverdag er et puslespill. Å imøtekomme elevenes ulike læringsbehov er en kontinuerlig oppgave. Det kan være vanskelig å få tilgang til faglig utvikling av høy kvalitet. Å undervise med begrensede ressurser føles ofte overveldende. Ta spranget med MatGan MOOC og omdefiner matematikkundervisningen din. Berik klasserommet og møt elevenes ulike behov på en sømløs måte. Er du klar til å forvandle deg? Bli med oss og meld deg på https://matgan.eu/mooc. Løft undervisningen din og overvinn utfordringene i klasserommet med still.